stormskaut og lut i ryggen. Loslitt sjal med blikk i mål. Er det Melea som tikk på hjørnet? Nei, dette er Marie i 1912. Disse to kunne våre syster. I blikk og kledna er ei lik. Vi kjenner godhet for Marie. Men Melea går med forbi. Der kjem begge fra håpløshet. Ei fra fortid, ei fra framåtstråk. For deg i livet inga gåve. Det var med et evig åk. Disse to kunne være syster. I blikk og kledna er ei lik. Jeg kjenner godhet. Vi kjenner godhet for Marie.